Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre. Og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvas, din medspiller på Blikk, tak og fasade. Og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no. Vi i Indre Bane setter fokus på Sula, Longevåg og Frisbee Golf. Vi sitter her sammen med to Norgesmester i Frisbee Golf. Jostein, var det du som var primus motor for denne sporten her i Longevågen? Ja, det var vel når banen har vært der nå i 15-16 år siden, rett etter 2000 års skift, ja. Da leste jeg en artikkel i Dagbladet, og så kjente jeg han som var omtalt her, og så ringte jeg han. Da han var, kjente jeg fra studietiden, og så startet jeg der da. Ja, og nå har dere utviklet en ganske fin bane inn i Longevågen. Ja, det vil jeg si. Den har tatt, egentlig utviklet seg år for år da. De første årene så var vi oppe i fjellsiden til og med, oppe med i lyng og bark og ja, ulent terreng. Og så når vi fikk en forespørsel om å ha Europacup i 2010, så fant vi ut at vi må ned, litt ned på landjorda da, vekk fra fjellsiden. Så da har banen utviklet seg sånn at den går rundt Vassetvann og turløypene og stadion. Og det er 18 hull? 18 hull eller 18 kurver da. 18 ja. Kurver som man skal ja, kaste frisbeen oppi. Ja, korrekt. Hvis du spiller en runde så har du spilt 18 kurver da, eller 18 hull, samme som i golf. Knut, kan du fortelle litt om de frisbeene? Du har noen framfører deg der. Ja, jeg har med tre forskjellige. Det er stort, det putter, midrange og en driver da. Det er tre forskjellige typer da, så er det masse frem og tilbake da, på forskjellige speeder. Av driver, midrange og putter. Så du bruker en som utkaster, for å si det sånn, når du starter på hullet eller kurva? Ja, stort sett da. Eller det er jo sånn som i golf da, så er det stort sett driveren du bruker. Mens i discgolf så har du så masse forskjellige lengder på hullet at du bruker veldig ofte putter også for utkastet. Men som regel så bruker du en driver fra første kastet, og så går du nærmere du kommer, jo mer går du ned da, i tempo på disken. Ja, hva er det lengste hullet inn i Longevågen da? Nei, hva det kan være da? Det er vel 211, tror jeg, ja. Meter eller noe. Ja, noe sant. Og er det sånn at det er par på hullet, eller er det et antall kast du kan bruke? Og hvor mange kast bruker du på et sånt hull da, Knut? Ja, det er vel par fem hull det da han snakker om. Og det er stort sett, skal det jo ligge på fire eller tre da, føler jeg. Mens plutselig får du noe stygt. Ja, da kaller du det. Ja, det er jo birdie, det er jo en under par, eagle, to under par, bogey, en over par. Så. Hvis jeg skulle gå godt ut på det her og prøve første gangen, ja. Hva tror du jeg havner på? Nei, jeg tror du fort kan komme opp på to siffre. To siffre først, ja. Ja, det høres skummelt ut. Og nå, Jostein, skal dere arrangere Mesterligaen. Det høres veldig voldsomt ut i Longevågen til sommeren. Hva ja. Det vil si? Ja, det er altså en turneringsserie på 10 konkurranser som går i, det vil si gikk i USA frem til i år. Da flytter de en ut, og den ville de gjerne ha her på Sunnmøre da, i samarbeid med klubben på Øverås, som også har en veldig fin bane. Så vi samarbeider om å arrangere en av de 10, la oss si, mesterliga-rundene da, i discgolf i 2021-sesongen. Ja, det høres helt fantastisk. Er det sånne de beste spillere som kommer hit i Norge da, eller er det spillere rundt om for Norge, eller hva er det? Nei, det er korrekt. Det er alle de omreisende proffene fra hele verden. Setter den turneringen også høyt. De kjøper sånn turpass da, som gjelder for alle turneringene, og så koster den kanskje 50 000 eller noe, og så da er de påmeldt til alle turneringene. Noen velger vekk noen, men jeg vil si at da de 10 beste i verden, så kommer i hvert fall 7, 8, 9 av de, inkludert verdensmesterne de siste 10 årene, de kommer hit i sommer da. Det blir jo helt fantastisk, Knut. Og Longevåg har da to av de beste
frisbeekasterne, kanskje de to beste i Norge, Øyvind og Knut, har du ambisjoner om å vinne den, eller hva er nivået så skyhøyt at det er et høyt mål å sette seg? Ja, det blir selvfølgelig veldig vanskelig da, men jeg ser ikke på det som umulig. Jeg går jo inn i turneringer med håp om å vinne, og men hvis jeg kommer på topp 10 liksom, så har jeg fortsatt gjort det veldig bra da, men jeg er ganske sikker på at det skal være god mulighet for å vinne. Ja, hvor mange deltakere blir det cirka? Nei, vi har satt tak, tror jeg, på, vi har ikke landet helt enda, men rundt 160. Vi setter et maks tak. Det hadde ikke vært noe problem å fylle opp med enormt mange mer, men det har jo med avvikling av arrangementet å gjøre. Det spilles en runde hver dag. Og fire dager da, to først her i Langevåg, eller på Sula da, og så flytter hele sirkuset seg til Vestnes, og så avsluttes det med bankett der og premieutdeling etter den siste runden, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, 7., 8., 9. og 10. juli. Dette her må jo være stort å være med på, Knut. Hvordan trener du? Hvordan er aktiviteten din nå? Nå er det litt lite kasting da. Det er noe stort sett, det går mest i styrketrening og skadeforbyggende nå på vinterstid, og putting innendørs og fieldwork, altså terping og teknikk og sånn, mens ja, er det mye teknikk i dette her, eller er det rå kraft og styrke du må bruke? Jeg vil si det 90, hvertfall 90% teknikk. Så du må ha gjort kastet, er det sånn å forstå at du må ha gjort kastet så mange ganger etter du på en måte gjenkjenner og finne ut hvor langt det er dette her? Det er en spesiell teknikk? Ja, det er noe sånn at du må jo repetere det så mange ganger at det ja, går skjer automatisk. Altså, jeg var jo fotballspiller selv og gikk veldig mye opp i hodet mitt og på en måte strukturert opppasningen. Er det sånn for deg med, eller? Nei, med meg er det bare automatisk nesten. Jeg prøver å tenke minst mulig. Ja. Det er det som funker best for meg i hvert fall. Ja, men du må ha mange repetisjoner på hver kast. Ja, og spesielt hvis du skal lære en ny teknikk da, eller justere det litt, så blir det ganske mange timer på å få det inn. Få inn rett teknikk? Ja. Ja. Det er en sterk vekst i denne sporten her, Jostein. Ja. Hvordan ser det ut for denne sporten her i fremtiden? Jeg tror at det er en sånn, blir en sånn folke... Det er i hvert fall det jeg tror. Jeg trodde kanskje det skulle bli for 5 år siden nå, men det har tatt litt lengre tid enn jeg trodde. Men jeg tror de store massene nå etter hvert får øynene opp, og så bygger flere og flere kommuner og idrettslag og så videre. Se verdien av å bygge baner. Det er relativt enkelt å anlegge, og så kan de legge det i etablerte parker, skogsområder. Ja, det kan egentlig i prinsippet bygges litt overalt, så det er jo... Når vi startet, så var det altså for 15 år siden, så jeg har ikke faktasjekket det her, da, men si at det var 30 baner da, i Norge, og nå er det sikkert 500 rundt omkring. Jeg tror det er 10-12 bare i Møre og Romsdal, så det popper opp baner overalt. Utrolig vekst i det da. Ja, og så kom jo, og det er jo sånn at nå produsentene har jo slitt jo med å produsere nok utstyr. De har ikke stor nok kapasitet, de var ikke forberedt på veksten, så det har jo dukket opp litt sånn, ja, sånn som den her for eksempel, som kostet 200 i fjor, kan du selge for 1000 kroner nå, liksom. Den er litt sånn, med litt spesielle trykk, det har åpnet et nytt noen marked, da. For, ja. Så det har vært en veldig vekst over hele verden, også her i Norge. Går det an å leve av dette her, Knut? Ja, ikke i Norge, da, hvertfall. Du må til USA for å ha sjans, hvertfall på full tid. Er det sponsorer, eller er det profesjonelle lag, eller hvordan kan du bli kjøpt av en klubb? Eller? Ja, det er jo litt sånn som, jeg er jo sponsor av en diskprodusent som heter Innova Disc Golf. Så det er de som har produsert alle disse her. Ja. Og så har du forskjellige kontrakter og bonuser og sånn da. Og så er det jo premiepenger. Ja, så drømmen er rett og slett... å flytte til USA, eller? Ja, det hadde jo vært helt fantastisk. Der er de beste spillere, de beste pengene, de beste referansene. Ja, det må, sånn forstå. Ja, du må jo spille mot de beste for å kunne bli best også. Og det er jo selvfølgelig hjelp å ha at jeg og Øyvind
bygger jo hverandre opp liksom hele tiden her da. Mm. Derfor jeg tror kanskje at oss har tatt steget på en måte ikke, eller i hvert fall steget lenger enn de fleste andre i Norge. Dere har presset hverandre hele tiden, ja, både liksom, med treningsmengde ja, og konkurranse. Hver treningsrunde så er det konkurranse da, som om det hadde vært en Norges Cup eller NM. Så for å vinne på treningsrunde så hadde du vunnet NM også liksom. Jostein, det går rykte om at han Knut er en større kongepokal enn deg, stemmer det? Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si, men i både millimeter og vekt, og sikkert i sølvmengde også, så viste det seg å, dessverre å stemme. Når jeg tok fram målbånd og vekt, ja, så svarer jeg ja. Er du ute på runde enda la med deg, eller holder du deg i bakgrunnen? De gutta? Ja. Nei, det er sånn at jeg er vel klar egentlig til å ta dem hvis de blir for... Kjepphøg? Nei, det er vel mer sånn at de skal ikke dabbe, altså falle så mye i nivå da. Så er jeg der med en gang. Men sånn, på det jevne nå så er det veldig sjeldent jeg har sjans. Det er kanskje enkeltrunder og... Altså det er jo sånn at de... Knut her da, og sånn Øyvind, de har jo vært løftet sporten opp på et nivå som aldri før har vært i Norge. Altså det er jo nærmer seg jo altså toppskikt i Europa, der har jo aldri nordmenn vært før. Så det som var bra nok for 4-5 år siden, jeg holder ikke lenger nå. Altså, det er såpass tøft, ja. Ja, det vil jeg si. Så det er liksom, du vant konkurranse på for 3 år siden, det blir du nummer 7, 8, 9 på nå. Så det er, ja. Da... ønsker vi i innebane Jostein lykke til med arrangementet og Knut lykke til i konkurransen. Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika og Langvas, din medspiller på blikk, tak og fasade og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no.